Jeg har hatt vanvittig sterke hodesmerter. Altså, jeg går så langt å kalle det kraniesmerter. Det er noen smerter som kommer så voldsomt som ingen kan sette fingeren på. Det er ingen smertestillende hittil som tar det, unntagen morfin jeg fikk intranervøst på akutten. Jeg aner ikke om eller når jeg blir frisk igjen. Men sånn som livet mitt er i dag, det er ikke holdbart. Livskvaliteten min er sunket langt. Jeg har blitt 10 år eldre på utrolig kort tid. Etter andre dose så har jeg vært så utmattet som jeg aldri har vært før. Klarer ikke å gjøre dagligdagse ting. Og for meg som har vært en aktiv person, så er det... Ja, jeg har vært, for første gang i livet mitt har jeg tenkt på helsa da, at den ikke er god. Og vært bekymret, virkelig bekymret. Du sitter i sofaen, du har puls på opp mot 160, og sitter rolig. Og når det går for noen minutter, når du har dette opp mot et døgn, over et døgn, så blir man fryktelig sliten. Og du orker ikke gjøre noe som helst, bortsett fra bare sitte der og vente på at flimret skal gi seg. Og så gikk det vel et par uker, og da begynte jeg å få symptomer, at jeg hadde litt stikking i brystet og sånn. Tenkte kanskje det kom av noe trening, fortsatt å trene. Så gikk det 3-4 dager, og da ble jeg veldig dårlig form. Kontaktet legen min, og da viste jeg at jeg hadde fått hjerteposebetennelse. Da ble jeg lagt inn på sykehuset i 3 dager på overvåkning der. Jeg har meldt inn selv. Jeg har meldt inn i juli, har jeg meldt inn bivirkninger, og det som jeg trodde var meldt inn om armene, det meldte jeg nå inn, det som ikke var gjort, det meldte jeg nå inn i november. Da svikter jo beinet, eller noen ganger så bare står jeg og lager mat da. Og så bare kjenner jeg liksom sånn stikking i beinet, og så bare svikter det, og jeg mister på en måte kontakt med nervesystemet da. Og så opplevde jeg at syklusen ble ustabil. Uregelmessige blødninger og veldig irriterende. Føler liksom ikke at jeg har kontroll på noen ting. Så stor forandring der. Miriam, hvordan er det i vennekretsen? Vi er vennegjeng på 10 stykk. Og snakket om, jeg stilte spørsmål om folk har bivirkninger. Og jeg tror nesten alle sammen sa at de hadde enten sletet med høypinn, blødninger, enten mye blødninger eller veldig uregelmessig. En av venninna mi, hun våkner om morgenen og er stiv og føler hun må gå seg varm. Så hun føler det etter vaksinen, i en alder av 22. Jeg tok jo første dose for 6 måneders tid siden, og jeg fikk alle de vanlige symptomene som jeg var bevisst på at det kunne komme med svimmelhet og litt kvalm og sånn som det ble meg fortalt. Og det skjedde veldig raskt, men allerede dagen etterpå så ble svimmelheten enda sterkere. Kvalmen ble sterkere, og jeg begynte å få litt rare smerter. Dag 3, tror jeg det var allerede, så begynte jeg å kjenne at noe ikke var som det stemte i kroppen. Og fra da og utover tidlig dag, som er en 5-6 måneder siden, så har det skjedd veldig mye. I går så ble jeg sendt hjem fra sykehus med voldsomme smerter. Jeg ble lagt inn akutt for 2 døgn siden. Med både symptomer på alvorlig hjerte eller hjerneblødningsfeil, men siden ikke de finner noe på røntgenbilder, så blir man sendt hjem og skal ta det videre med sin fastlege. Så det har gått så langt. Jeg har hatt vanvittig sterke hodesmerter. Altså, jeg går så langt å kalle det kraniesmerter. Det er noen smerter som kommer så voldsomt som ingen kan sette fingeren på. Det er ingen smertestillende hittil som tar det, unntagen morfin jeg fikk intranervøst på akutten. De smertene kommer i så sterke bølger at for 2 dager siden så slo jeg knærne mine for at jeg gikk rett i knestående, rett og slett, i gulvet. Så koordinering, smerter i
i ledd, i fingrer. Jeg har hatt krampe som har gjort at jeg ikke kan åpne hendene. Jeg ble også dratt inn til lege og legevakt fordi jeg fikk så store symptomer på pågående hjerteinfarkt. Med den her berømte kloa over, som gjør også at jeg ikke kan bevege arm. Jeg begynner å halte, jeg får synsforstyrrelser. Og sånn har altså dagene og timene, ukene og månedene gått siden jeg tok første vaksinen. Jeg har sagt nei til nummer to. Jeg er ingen vaksinemotstander. Jeg tok denne vaksinen fordi jeg jobber en del frivillig. Jeg vil ikke påføre noen andre, og jeg har familie i inn- og utland som jeg ønsker å besøke. Og gikk på dette ikke helt frivillig. Selv om det er sagt at det er frivillig, det har også mange sagt. Hittil så har jeg ikke møtt en lege, unntaken primærlege min, som er veldig forståelsesfull. Så har ingen av de legene jeg har møtt på legevakt, neurologi etc. Tatt noe standpunkt og hjulpet meg å forstå at dette kommer fra vaksinen. Hver gang jeg har tatt opp vaksinespørsmålet, så blir det stramme kjaker, og det blir totalt lukket. Det er ikke, de svarer ikke på noe mer. Han siste gikk til og med bare ut av rommet. Kjempedårlig, og tilbringer mye timer i senga mi. Numne hender, mistet følelsen av kraft i hendene. Fått diaré, kvalme, ingen matlyst. Og så har jeg også fått litt hjertebank noen kvelder. Hva var det som skjedde etter andre dose? Jeg tok den på ettermiddagen, og så merket jeg gradvis utover kvelden at jeg ble veldig uggen og fikk sånn feberfølelse. Så når jeg våknet dagen etterpå, da var det ille. Jeg har aldri vært så syk i hele mitt liv. Jeg ble sengeliggende 3 uker i strekk da. Jeg føler at jeg bare er her på egen hånd nå, og ingen innenfor helsevesenet hjelper meg eller gjør noe med saken, så jeg føler jeg må ta masse vitaminer, prøve å spise sunt, og så snakker jeg med litt forskjellige mennesker som kanskje kan hjelpe meg videre. Har du vært en aktiv dame tidligere? Ja, jeg har alltid vært veldig aktiv. Jeg har pusset opp hytta mi selv, jeg har malt huset mitt her hjemme selv. Jeg har alltid trent mye og vært veldig sosial, og det er jeg ikke lenger. Etter andre dose så har jeg vært så utmattet som jeg aldri har vært før. Jeg klarer ikke å gjøre dagligdagse ting, og for meg som har vært en aktiv person, så er det, ja, jeg har vært, for første gang i livet mitt har jeg tenkt på helsa da, at den ikke er god, og vært bekymret, virkelig bekymret og sliten, fordi jeg orker ikke sette på en vaskemaskin, jeg orker ikke leke med datteren min, ja, alle de tingene der. Det går sånn i rykk og napp, bare med skippertak innimellom hvis man har noen minutter. Det eneste jeg vil gjøre er å ligge i senga mi. Når jeg ikke har flimmer, så sover jeg. Så det er en redusert livskvalitet, nærmest lik null. Jeg er nå sykemeldt på 7. uken. Jeg sitter stort sett hjemme i en stol og ser tomt ut i løse lufta. Det er det eneste jeg orker. Har veldig mye flimmer. Mot 80-90 timer i uka. Jeg får ikke gjort om igjen at jeg har tatt vaksinen, men jeg skulle ønske at jeg hadde fått litt mer informasjon om eventuelle bivirkninger med vaksinen før jeg tok den. Spesielt en lege er 100% sikker på at det her er en sammenheng. Jeg får altså da flimmer 2-3 uker etter jeg tar dose nummer 2.
Du sitter i sofaen, har puls på opp mot 160, og sitter rolig. Og når det går for noen minutter, når du har dette opp mot et døgn, over et døgn, så blir man fryktelig sliten. Og du orker ikke gjøre noe som helst, bortsett fra bare sitte der og vente på at flimret skal gi seg. Den største forskjellen på livet før jeg ble syk og nå, det er jo at det er friheten. Til friheten til å kunne gjøre det du ønsker. Og det innebærer å gå på jobb, det å ta seg en treningsøkt og gjøre det du har lyst til. Nå er jeg på en måte bundet i en stol og sitter der stort sett hele tiden. Nå er jeg i sinus, altså i normal rytme akkurat nå. Men det er bare noen timer siden jeg avsluttet et 15 timers langt flimmer. Det vil si at jeg hadde det i hele natt og sov lite. Lade bilen. Jeg er på vei til Hamar for å treffe Sander. Sander er 25 år gammel. Han var blant våre fremste innen kickboxing, og han var i full jobb. Nå ligger han med hjerteposebetennelse, og hans liv har vært veldig stusselig etter at han tok siste vaksinen. Ja, jeg driver med kickboxing, eller K1 som det kalles. Jeg drev med det i snart 9 år. Og der satset jeg en god stund, rakt veldig mye tid og energi i idretten min. Konkurrert både på nasjonalt og internasjonalt nivå, og er liksom i alderen hvor man skal satse, kan satse videre. Og det har jo blitt en full stopp på det nå, etter hjerteposebetennelsen, og jeg vet jo ikke når jeg blir i formen, eller om jeg faktisk noen gang kan trene like hardt som jeg gjorde da. Og det er veldig kjedelig. Når jeg fikk stikk nummer 2, slet fortsatt med kvalm og sånne ting. Jeg ble ikke noe dårligere i form av stikk 2 akkurat etter stikket. Og så gikk det vel et par uker, og da begynte jeg å få symptomer at jeg hadde litt stikking i brystet og sånn. Tenkte kanskje det kom av noe trening, fortsatt å trene. Så gikk det 3-4 dager, og da ble jeg veldig dårlig form. Kontaktet legen min, og det viste seg at jeg har fått hjerteposebetennelse. Det ble lagt inn på sykehuset i 3 dager på overvåkning der. Nei, nå er det ganske kjedelig. Fritiden min er på en måte litt ødelagt. Jeg får ikke jobba. Det er ikke for jeg har vært det sosiale på jobb. Ikke for jeg drev med noe av det jeg driver med på fritiden min. Jeg blir sittende mye inne. Ikke for jeg har vært med ut på ting som folk reiser på. Så sitter jeg på en måte i en, jeg skal kalle det, en liten isolasjon for meg selv da. Som kunne kanskje vært unngått hvis jeg ikke hadde tatt vaksina. Det hadde kanskje vært 2 uker med korona i stedet, og så hadde jeg kanskje vært frisk. Det har jo vært tilfeller før jeg tok vaksina, og i hvert fall før andre doser, hvor jeg mest sannsynlig er det som trigget det her. Og det er jo det er skummelt å vite at det er ingen som nevner noe om det her, og at du ikke har muligheten til å få noe informasjon. Man må som jeg grave veldig mye selv, skal man klare å finne noe. Og det var det endte med når jeg fikk der. Begynte jeg å grave litt og sjekke, og da viser det at det har vært veldig mye tilfeller. Både folk jeg kjenner rundt meg vet om, men det kom jo ikke fram noen plasser da. Så jeg svarte nei, og jeg har ikke hatt noe sykdomsforløp tidligere. Jeg har ikke hatt noe hjerteproblemer. Jeg har jo egentlig bare vært hos legen min for å få godkjenning til å gå kamper og stevner. Og vært i form. Men på sykehuset så hadde hun vondt for å tro at det var vaksina. Så det var ikke før siste dagen jeg klarte liksom å... Jeg ble jo veldig uenig med dem da jeg pratet med dem. Og de sa jo da at siste dagen så kom overlegen og sa at det her er en bivirkning av vaksina, at de skulle melde det inn. Men det tok ganske lang tid før de ville innrømme at det var det da. Jeg tror at jeg har fått et redusert eller nedsatt immunforsvar etter 2 doser med Pfizer. Jeg har vært mer eller mindre syk siden jeg tok andre vaksine 26. mai. Jeg fikk også påvist høye leververdier i sommer etter at jeg var syk da. Det har jeg aldri hatt tidligere.
I tillegg til dette så har jeg også fått veldig plage med armene mine. Det startet i den venstre armen. Det er ikke der jeg fikk sprøyta. At jeg begynte å få vondt der. Og det har også begynt så smått, og så gikk det over til høyre arm etter hvert. Eva, du var jo i tvil før du valgte å takke ja til vaksinen. Hvorfor var du det? Ja, årsaken til at jeg var i tvil, det var, fordi jeg har en sykdom som heter CRPS. Det er en sjelden nevrologisk sykdom som rammer det perifere nervesystemet og sentralnervesystemet. Så hva slags råd fikk du? De aller fleste ønsket at jeg skulle ta vaksinen. Jeg går til ulike behandlinger, både alternativ og medisinsk. Og alle rådførte meg til å ta vaksinen, fordi at de tenkte at jeg ville kanskje bli veldig, veldig dårlig hvis jeg fikk covid. Var det noen helsepersonell som ga deg på en måte motsatt bilde, at du også kunne reagere sterkere på vaksinen nettopp fordi at du har denne underliggende sykdommen? Nei, ikke da, men i ettertid, da jeg fortalte om det, så er det et par stykker som har vært inne på tanken om det kanskje ikke var så lurt at jeg tok vaksinen. Hvordan har du det nå? På selve armen følte jeg ingenting. Jeg følte, jeg bare, er du ferdig? Husker jeg sa til henne. Og når jeg kom ved Solliplass der, husker jeg, det glemmer jeg aldri faktisk. Så bare kjente jeg sånn, beinet bare liksom kollapset litt. Ja, da, etter det så tok jeg ikke det så seriøst. Så når klokka var 9:30, da hadde jeg ikke noen følelse. Da var det fra legevakta til sykehuset. Og det sa de til og med på sykehuset, at ja, du har jo ikke noe sykehistorie. Altså, jeg lå i en seng. Jeg fikk ingen verdens informasjon om hva som skjer. Jeg var så fortvilet, for det var, ingen sa at det var flere av meg. Alle sa at ja, men dette har vi aldri sett, det er bare du som er sånn. Men samtidig så var det en sånn jordnær sykepleier der, og hun trøstet meg. Jeg vil ikke nevne navn, fordi det kan kanskje koste henne jobben hennes, men hun sa at det er mange. Du måtte lære å gå på nytt? Jeg måtte lære å gå på nytt. Det er det jeg fikk beskjed om, for jeg spurte jo, men hva er prosessen videre da? Da sa de liksom, ja, det er bare lære å gå på nytt igjen da. Det er jo ikke det samme. Jeg har jo ikke den kontakten med beinet mitt som jeg hadde før. Da svikter jo beinet, eller noen ganger så bare står jeg og lager mat da. Og så bare kjenner jeg liksom sånn stikking i beinet, og så bare svikter det. Jeg mister på en måte kontakt med nervesystemet da. Du har andre plager også? Ja, jeg er veldig trøtt hele tiden, noe som er veldig uvant for meg. Jeg må ligge, jeg ser ikke bra ut. Ikke ser ikke bra ut, men det funker ikke. Ja, da var det på'n igjen da. Nei, det går bra da. Fordi jeg har ikke bare nyrestein, jeg har nyreinfeksjon og nyrestein og blodforgiftning. Så jeg har liksom alle tre på en gang. Så de skjønner ikke helt hvordan jeg har klart å leve. Og hvis den blokkerer, så går dette over til urinen. Så sa han legen, ja, da er det liksom 30 minutter da. Fort etter kanskje en ukes tid, da merket jeg at jeg fikk uregelmessige blødninger. Jeg går jo på p-piller, så jeg har aldri slitt med noen mellomblødninger, men så plutselig kom det. Hvis jeg fortsetter å vaksinere meg, så
kan ødelegge noe i fremtiden. Jeg har vært redd for. Det har jeg og vennene mine snakket om også. At jeg er redd for at det skal gå utover svangerskap og sånt senere. Hva var grunnen til at du vaksinerte deg? Nei, det var bare for at man er redd for at man ikke kan leve som dem som er vaksinert. Rett og slett bare følge på flokken og gjør det myndighetene sier, så tenker du at det går bra. Sett liksom ikke noen spørsmål om det. Følge det andre gjør. Hva tenker du nå da? Nå tenker jeg at jeg skal ikke ta noen flere vaksiner. Jeg tenker at flere må bli litt obs på det, og håper at flere blir mer bevisst på bivirkninger og sånt på vaksiner. Og ja. Veldig irriterende. Ikke noe sånn masse, men det er liksom konstant at jeg må være på vakt. Føler jeg. Har alltid hatt en regelmessig syklus, så at det plutselig skal forandre seg nå, synes jeg er litt spesielt da. Blir det noen flere vaksiner på deg, Andrea? Nei, det blir nok ikke det. Spesielt etter blødningene jeg opplever, så er det jo tydelig at det er noe som skjer i livmora, tenker jeg. Og med tanke på et nytt svangerskap, så vil ikke jeg ødelegge det med en eventuell ny dose da. Så når du våkner opp, hvordan er det da? Det går greit helt til jeg begynner å spise. Når jeg drikker mitt første glass med vann om morgenen, så blir jeg kvalm. Og det er akutt kvalme. Og så går det 5 minutter, så er det over. Blir du sint, lei deg, frustrert? Hvordan reagerer du? Frustrert. Fordi man får høre hvor trygg den vaksinen er. Du får høre at det er helt trygt. Og så opplever du bivirkninger som det. Og så har jeg jo hørt om bivirkninger som er mye tøffere enn det jeg opplever. Det er jo ingenting i forhold til det mange opplever. Så litt så frustrert. Så tenker jeg at vi må begynne å bli litt mer kritisk til hva vi har i kroppen. Da. Hva gjør det med tilliten din til system og... Den tilliten blir jo veldig svekket da. Når den blir utelatt fra sannheten og får falske tall og... Nei, det blir veldig svekket, tilliten. Så gikk det vel en dag eller en to til, før jeg begynte å få litt merkelige smerter i spesielt store ledd i kroppen. Det begynte å gjøre seg gjeldende. Og en annen ting som jeg kom på nå... Klø. Jeg begynte å klø overalt. Altså, jeg trodde jeg hadde et eller annet på meg, spesielt hodebunn, fingrer, etc. Samt en annen ting som kom veldig samtidig med den kløen. Jeg fikk noen sånne voldsomme stikkende smerter, akkurat som ting prøvde å komme ut. Det høres helt alien og sci-fi ut, men som prøvde å komme ut av kroppen. Og det merkeligste var og er, for det skjer ennå, der vi har hatt, jeg begynner å bli en voksen mann og har trent en del og har et par operasjoner her og der, og fjerning etter brudd og litt sånt. Og i de gamle brudd, eller arrene der, så har smertene vært helt enorme, altså de er ekstreme. Altså jeg kaller det sånn, en operasjon jeg hadde for å forklare smertene. Det var da en lokal blokkbedøvelse for å fjerne var et eller annet i benet mitt som skulle fjernes. Da jeg begynte kirurgen å kappe, og så hadde ikke bedøvelsen satt seg ennå. Og den smerten der er faktisk under den smerten jeg har hatt nå med... Det kjennes ut som spiker eller et eller annet sånn stifter som skal ikke inn i kroppen, men ut. Og det har vært i alt fra arr her til på føtter, etc. etc. Det er som en sånn, jeg kaller det... alle har sett en ispigg. Det er sånne. Og de kommer akutt, og det ligger ikke og murrer. De bare kjører på. Kraftige, altså spiker, stifte, smerter. Hvordan ser du på fremtiden? Etter innleggelsen i foregårs, så er det første gang jeg har
snakket med gode venner og sagt at jeg, tanken mine var faktisk redd for om jeg kom hjem eller ikke, men smertene mine tok overhånd på den tanken. Rett og slett. Altså, du ligger der og snakker normalt med et menneske som skal hjelpe deg, så går du i kramper på grunn av smerter, og du hører bare du selv roper høyt ut. Før morfinen gjør sitt inntog. Takk til den som oppfant det, faktisk. Bena mine begynner å svikte under meg. Altså, jeg mister absolutt all styrke i bena, altså fra hoften og nedover. Det også er en bivirkning som ikke er artig å ha med å gjøre. At du... Bena dine blir rett og slett gelé. Og de svikter under. Altså, for meg så var det som om kraft og styrke i muskulaturen bare svant hen.